Ja, gir på litt etter hvert. Pent på de første takene, så kommer hun opp I fart. Ja, Nilsson kommer best ut da, men nesten raskest. Så god I denne fasen hvor de går fra staking over til å kunne skjøyte. Men se, her prøvde Stina Nilsson å ta føringen. Hun ville... Og se på resten da. Ja. De har fartstrøbbel. Stina Nilsson så nesten ut som hun ville ta føringen og kjøre I første bakke. Det bare Stavås Sista seiler elegant forbi. Ja, ikke respekt for noen tar teten. I sin aller første finale gjør akkurat som hun har gjort I hele dag. Går sitt løp. Sin egen trener styrer og steller det meste selv. Enslig norsk svale fire svenske jenter og en sterk amerikaner. Ja, så vil Nilsson sette litt fart. Vil ikke at Stavås Skistad skal få det for billig I denne fasen av løpet. Alle de norske seniorjentene slått ut. Vi har en junior som representerer Norge I sprintfinalen her. Ja, nå blir hun satt under større press. Opp mot bakketoppen her. Hun har blitt I kvart og semifinale. Ja, det det som utfordringen. Har hun utholdenhet nok I en finale? Ja, men Nilsson bare rett og slett overlegen her, så hun skal la Nilsson gå og ta opp kampen med resten. Ser litt sånn ut. Se på den luka. Ja, hun lar henne bare gå. Tenker at det må ikke gå med dønn stiv oppe på bakketoppen her. Rutinert igjen Stavås da. Vi lar svensken kjøre litt forskjellig opplegg. Det sender fram en, og så det andre som holder igjen. Det ser nesten ut som det et taktisk det her. Hvor sliten Stavås Skistad her? Det spørsmålet. Det får vi svare på I den siste bakken her. Ja, en lang motbakke venter da etter denne utforkjøringen. Jeg tror Falk overrasket over at Stavås Skistad slipper Nilsson så langt foran. Men det en riktig taktikk det der. Det å male henne I stykker med utholdenheten sin, Stina Nilsson. Ja, så ender hun litt bak I køen her. Stavås Skistad skal prøve å holde en rygg på veien opp her. Må konsentrere seg om andreplassen ser det ut til her. Stina Nilsson inn I den siste bakken. Tar hun vare på luken de neste 100 meterne, så tar hun seieren. Ja, hvis hun ikke har gått for tidlig og går seg stiv, det ser ikke sånn ut. Det fortsatt bra trykk I gangen til Stina Nilsson. Stavås Skistad stiv, hun sliten. Sånn det for junioren I denne finalen. Ja. Dessverre hun kommer til å føle seg bedre. Hun pinnestiv nå. Det var det lille usikkerhetsmomentet på forhånd. Hvor god utholdenheten mot de beste seniorene? Det fikk vi svaret på. Det mangler litt på den. Ja, en av de tyngste løypene da, I verdenscup-sirkus også. En finaleplass mer enn godt nok for en junior. Men det blir svensk seier, det blir svensk store slem her I Norge og på Lillehammer. Og selvfølgelig på best av dem alle vel Stina Nilsson. Ja, men Jonas Sundling litt på jakt etter Stina Nilsson her som har fått det litt. Ja, du verden. Ja, hun stiv. Skal vi få en seier til Jonas Sundling her? Det blir dødt løp, men Jonas Sundling stikker fram og tar sin første verdenscupseier og slår den olympiske mester. Vi får amerikansk på ballen ved Bjørn som smetter inn mellom svenskene. Men der kjørte faktisk Stina Nilsson seg selv litt I hjel. Ja, gjør det. Jonas Sundling, juniorverdensmesteren, slår olympiske mester Stina Nilsson. Nilsson, jeg har aldri sett henne så stige på oppløpet som her. Ja, I 2014 ble juniorverdensmester. Og Stavås Skistad, det var bra helt fram til midtveis I finalen. Da var det nok. Ja, men slå Falk da. Blir nummer fem. Det får være mer enn godkjent. Det pluss I margen, pluss I boka. Ja, det ikke minst en god søknad for å gå VM-sprinten for Norge. Hun I en finale her, Kristina Stavås Skistad. Så det får være at det litt opp til de beste I en finale her. Men sprintløy på VM, den litt lettere enn den på Lillehammer. Der tåler hun å gå hele veien til finalen og være... Pigg også I finalen. Men selv Stina Nilsson, det kostet mye. Det Jonas Sundling. Skjønte at Nilsson var I problemer. Og Sverige dominerer her da. 1, 2, 4 og 6. Stort å få Seidi Bjørnsen og ta seg opp på pallen igjen. Og Sundling, dette jo en fulltreffer. Hun var jo ikke I Roka, slo seg inn med å gå I Sverige forrige helg. Og jo bedre I skøytesprint, så det naturlig at hun sparte seg nettopp til rennen her på Lillehammer. En klar seier til slutt. Kristine Stavås Skistad. Det viktig at hun får kjenne på nivået her, gå på seg selvtillit. Nå vet hun at hun kan hanske opp med hvem som helst. Hun har fått mange gode svar, Kristine. Hun har bevist at hun startrask. Hun har stor fart på oppløpet. Det holder til å ta seg til en finale. Hun utfordrer Stina Nilsen på starten I finalen nå, men utholdenheten, det det som det lille minuset da. Og det ikke noe lettere når hun kommer opp I høyden. Så det det andre usikkerhetsmomentet. Høyde og utholdenhet. Høyt ligger Seefeld. Ja, det ikke høyt, men det en sånn mellomhøyde. Ja. Men mye kortere gangtid og mye flatere løype. Ja, men det passer også Jonas Sundling da, bare så det sagt. Ja, en ideell løype for Sundling. Det flere som gleder seg til den løypa. Van der Graaf. Sophie Caldwell.
Laura. Laurent. Falk gleder seg nok også. Så. Men jeg ser ikke fem norske kvinner som bør gå foran Stavås Skistad I kø nå. Det vanskelig å se. Nei, det Maiken Kaspersen Falla som gjør akkurat som hun vil, selvfølgelig, på sprint. Og så har du akkurat nå Stavås Skistad som har en meritt. Da. Hun I en finale I en skøytesprint. Med pall uten norske her. Samme som I Roka-sprinten. Da var det russisk og to svenske på vallen. Her det to svenske og en amerikaner. Vi har en liten jobb å gjøre I damesprintlangeren, I hvert fall I starten av sesongen her.